Velkommen til torsdag. Klokka er 08.17, og rettet av denne manøveren din der var veldig skummel. Han setter og timer det. Når jeg kommer gående sånn, så kommer han sprengende dit, og så småte så stopper han der, og så bump. Good you. Du, her. Nei, jeg skal ha en. Jeg vet at stolen ikke står helt optimal, men det er for at du er litt svimmel. Nei, her. Ja, ok. Går du opp hit da? Nei, her. Ja, der ja. Ja, du er jo flink å gå. I hvert fall, været er fantastisk. Ja. Frokosten er byttet ut fra cornflakes til en brødskive med smeltet ost. Og litt mayonnaise. Skulle si det, helt sikkert gjør litt rønne mayonnaise. Ja. Men du har ikke... Nei, jeg skal ikke... Ja, du har teknisk sett gjort noe for dem. Men du kan jo få uansett. Jeg glemte å spørre om du skal grillkrydder på. Neida, så fremst den ikke griller, så skal man jo ikke ha krydder på. Ok, jeg håper. Vi skal gjette oss og kakke i pannet igjen. Yes. Frokosten er unngjort. Ja. Klokka er blitt 12.11. Mm-hmm. Og det er nå på sin dags å skryte litt av posten. I hvert fall hvis man bor på en liten plass. Vi ser postbilen står på siden her. En elbil til og med. Jeg skal ikke si så mye om akkurat det da. Men fordelen med å bo på en liten plass er... Anne var inne på butikken og kjøpte, vi har kjøpt hvert sin cola. Og så sto jeg ute her og mokla og tørska snø av vinduet. Kosta snø av vinduet, det der prøver å si. Og så, jeg har Anne snur litt på havret. Mm. Så der ja, posten. 100% elektrisk, naturligvis. Ja. Og så har jeg akkurat satt meg inn her, og så kommer en trivelig kar og... Du, jeg tror jeg har en pakke til deg. Ah! Jeg forstår, den siste skanningen jeg hadde på oss var den i Lørenskog. Så fikk man jo høyre da hele den, hvorfor ting er sånn som de er. Ja. Og, men i hvert fall så fikk vi en pakke, så det blir unboxing. Aha. Og mer eller mindre grunn til at vi er i bilen nå er for at vi er på tur og hente mer post. Ja. For at, ja ja, hvorfor ikke bare ta det med seg? Nei, vi kommer sikkert tilbake til deg kanskje, hvis vi husker det. Men vi skal til Prastøy, hente post, og så ser vi hvordan vi kan. Ja. Etter veien her, hvis hun snur kameraet igjen. Så der ja! Ja! Så er det snø og is og sørpe og glatt. Det er nesten vinterføre. Ja, det er nesten det. Kanskje jeg skal gire også. Fysj. Og så skulle vi egentlig ut på skyen i dag. Ja. Men jeg satt og redigert. Jeg var akkurat ferdig å redigere, så satt og laste opp thumbnail og alt mulig sånne ting. Plutselig, pang, sånn, så kom han med noe så hinsides med nedbør. Jeg prøvde å filme det, så det kan hende at det ligger et overlay nå, eller at jeg bor. Og han bare ble grå, og bløste han opp. Hagla og skletta og snya. Og det var ikke det, det var så mye av det. Så vi kunne gå til fôr. Ja da. Men det er virkelig ikke noe trivelig å være ute, og spesielt for det som skal stå fesk. Nei, det var du som skulle feske i dag. I svarten bryr jeg meg, jeg skulle sette inn og styre og drekke kaffe. Nei. Det er derfor han sa nei. Han skulle ut og teste stangen sin. Nei, det skulle jeg slattest ikke. Jo, en råstang og du fikk i sommer. Nei, det prater... Sånn du fikk torsken. Om jeg fikk torsken? Nei. Ja, vi skulle jo prøve denne stingsilja, det er kanalfargen, mm-hmm. Når du er inne på noe der. Men det var ikke det vi pratet om. Det kan være det samme. Vi skal ta fras oss til Prastøy, for hvis vi blir sett hans denne, så skal vi prate hele veien. Og ja. Det skal vi prøve å unngå for om jeg setter og redigerer vekk i morgen. Vi kan gå på den, ja. Klokka er blitt 13.33. Og vi er kommet oss tilbake fra Prastøy i dett. Jep. Jeg vet ikke om det er i dett. Men det, ja, det er sikkert programmet da. Jeg, eventuelt så var det bare Prast Aid. Det var Aid og Prasten. Ja, jeg vet. Vi har pratet om det her, men jeg orsker ikke å lage et outtake til på det. Vi pratet i hvert fall om det i bilen, tror jeg, at jeg gjorde noe så usett vanlig som å skryte av posten. Ja. For altså, er det positivt, så skal det være positivt. Ja, negativt, derimot, så skal det være negativt. Det er veldig greit av og til å bo på bygda, i og med at postbudene kjenner oss igjen på butikken. Sånn, du, jeg har en pakke til deg. Veldig greit. Ja. Og så er han veldig trivelig, denne karen. Ja da. Det er han også. Skal vi se. I hvert fall, det er vel ikke så farlig å se at dette er en sånn emu-pakke. Nei. Tror jeg. Jeg prøver bare å unngå å kleppe sunt der som innholdet. Innholdet, jøp. Så kan jeg få litt grann jeg har med fag. Ja. Men akkurat det går vel bra. Og jeg husker ikke hva vi har bestilt. Nei, ja, noe jeg tror det. det her er en eksempelvis. Jo da, for det aller meste så er det til båten. Og for det aller meste så var det veldig billig.
Ikke noe som er dyrt i det hele tatt. Hva er det? Jeg trenger ikke ha det forseglet på alle bauer, fronter og kanter. Det er ikke vitsig. Du trenger ikke være forsiktig med akkurat i den ziplock-posene, for de vil ikke bruke dem igjen. Nei, vi blir jo hivet. Men vanligvis bruker vi å ta vare på ziplock-poser. Ja. Vi vil se, hva i all verdens navn er det vi har fått der? Nei, vent til morgenen når jeg har klart å få pakket ut der. Det er en liten ziplock-pose til med skruva. Det er enda en ziplock-pose opp her. Ja, ja, ja. Det er en ziplock... Ja, det er ikke sånn, ja. Det er en ziplock-pose med et on og off. Det betyr på og av på norsk. Mm-hmm. Hvis noen som skal selge den båten, så kan vi ikke bruke det. Ja, vi har saltwater og alt denne greien også. Og trekkvaten. Ikke minst. Se, det er et handy dandy lite... Ok, det er denne. Det er en bryter. Mm. En veldig svær bryter. Bryteren i seg selv er ikke det som er så steikende, revolusjonerende, ser. Slutt! Men denne... er en sånn som du flipper opp, og så står bryteren inni her, sånn som dette, mer eller mindre, og så backer den opp, og så bryter han kretsen. For at vi har hatt motorhaveri på båten. Ja. Når vi hadde motorhaveri på båten, så går det av en alarm, og den alarmen er ganske høy, sånn at du skal kunne høre den hvis du er ute på dekk. Veldig bra, veldig greit. Men, la oss si at man ligger i havsnød, og jeg trenger å rope opp hodet radio, eller kystsnap, det kan du kalle seg for noe fornuftig. Ja. Kystradio Nord. Ja. Og ja, du bodde radio, vi trenger hjelp. Kan vi se for noe? Hør en alarm. Vi trenger hjelp. Vi trenger øyeblikket hjelp. Hør ikke hva vi ser, hør en alarm. Og så kan vi da bare flippe av den bryteren her, og så er det stilt. For da vet jeg allerede at alarmen har gått av, eller blinket i lampe og alt sånt. Så var ikke det ganske lurt? Det var lurt. Jeg synes også det var litt smålurt. Nei, vi er vikinger. Vi vet hva vi tidligvis gjør. Så det var det. Vi har selvfølgelig en liten hjelper her også. Ja da. Jeg driver på å passe på litt, for her er nok at vi skal være forsiktige med å... Altså, det går jo mot jul. Ja, det er det her. Hva du så også betenkt ut på den lille perpleksusen min? Herre mann, enda en ziplock-pose. Ja, men jeg skal sånn med den med den saken. Ikke bare på taket. Nei, det var ikke det. Spesielt ikke når de har lagt den inn i hva i herrens glade dager er det her for noe. Ja. Det er ikke det jeg først trodde var. Jo, nå vet jeg hva det er for noe. Ok, så de ble med i den stillingen. Det meste på Temu koster 5 kroner, så man handler jo som om man skal være en milliardær, som det står. Det første jeg trodde dette var er sånne her kalasjegreier. Ja, ikke lenge litt på det. For det fanns kalasjer. Nei. Det er neodymium-magneter som skal være veldig kraftige. Her tror jeg må være noe av de svakeste neodymium-magnetene jeg var borte i min tid, men det er noe greit nok. Hva i svarten er neodymium-magnet? Noen av de kraftigste magnetene i verden. Ok. Det jeg kjøpte her og mente, det var rett og slett for å festhenge på kjøleskapet. Ok. Det var ikke det litt lurt også? Jo da. Snuske den. Kunne ikke klage så mye på det. Ok. Her han... Ok, jeg vet hva det er også for noe. Greit. Kom ikke en ziplock-pose. Nei. De kom i verdens seigeste plastpose. Ja, tydeligvis. Jeg trenger å få meg en ny saks. Vi fikk et tips om at vi kunne kvaste på aluminiumsfolie. Den skal vi faktisk starte om. Prøv. Kanskje jeg tar og prøver det å legge inn et klepp plass, og får prøve det med denne posen her. Så jeg skal faktisk ta og legge denne posen til sides. I tilfellet at det blir tid til å gjøre denne. Hva det er for noe? Ja, jeg kommer til poeng hvis jeg får den ut av denne ziplock-posen. Ja, ja, ja. Dette, det er en... vent nå. Sensitivity range. 90-1000 VAC. Volt AC. Det er en pen for å teste om at det er strømførende kabler. Og sånne ting rundt omkring. Den hortes... Skranglåt ut. Ja. Jeg har ikke regnet med noe annet. Jeg tror det koster at 15-17 kroner eller noe sånt. Du kan slå den på, men du kan ikke slå av etterpå. Temu. Ok. Her var min villfarelse. Jeg tror kanskje ikke den passer. Det er en sånn en hageslange med utvendige og innvendige gjenger. Men jeg tror fortsatt den er for stor. Ja. Jeg tror det var 2 eller 3 kroner.
og ikke hatt den største forventningen om at det faktisk skulle... Men nå har du noen ting som kan ligge og ta plass en plass. Ja, jeg er ikke annet, for det har vi ikke noe ifra før. Herrene. Ja, det de. Glem de. De ser bort ifra. Kan vi se? Vi ser bort ifra de også. Som sagt, det går imot jul. Det gjør det, ja. Ja, det gjør det. Slutt og mas. Den... Kanskje ikke det beste i verden å ha tjener en boks i julen, da. Nei, ikke det. Den din, så vi kjenner tilbake det også. Ja. Ta og se på den fine leddlesta. Skal vi legge inn et klepp, og så kaker vi på den? Ja, vi gjør så. Vi kommer tilbake etter et aldri lite klepp. Og da viser jeg meg at det var forrige kleppet for 7 minutter, så jeg har sikkert måttet redigere det ihop veldig godt. Og nå må jeg prate veldig mye fortere for således, så dette kleppet skal mye, mye, mye kortere enn det allerede var. Det har her en aldri liten siplokkpose for å klare å følge meg på hva jeg sier. Nei. Nå må jeg prate så fort. Hva er det da? Nei, det er for sakene og litt grann, ja. Ja. Her oppi... Å, oh, herre mann, ok. Det... Ja. Det dette er faktisk talt noe som... jeg trodde jeg tok ut av han... basketen, men egentlig ganske greit. Er det en 12 volts strømforsyning, så er det en temperatursensor, og så er det et display for å vise seg temperatursensor. Dette er gange 2. Jeg skal ha nede i maskinrommet, for der blir veldig varmt. Vi skal også ha et sånt for det rødt lyset her, så jeg kan ha for å vite hva temperaturen er ute ombord i båten, uten å slå på belysningen i styrhuset. Det var jeg som skulle prate litt sakta, ja. Jeg jobber med saken. Hva i all herrens glade dager kan dette være for noe? Det skrangler. Ja, det skrangler. Er det mer til det, eller er det mer til båten? Svart. Igjen. Temu. Ja, det er greit. Du kan handle som en milliardær der. Når du handler som en milliardær på Temu, vær obs på at produktbildene ikke bestandig er helt på nett. Men, tusen. Ja, du er litt i veien. For at vi har litt problemer med de lysene som vi har sett rundt båten som viser på fjærsteinene og sånt, det er veldig bra, men de er også veldig mett i øynene. Så jeg kjøpte inn noen sånne herrene som vi skal montere litt lenger opp, så kan lyse ned og ha sånn dekksbelysning. Skulle jo komme inn handy i går, eksempelvis. Eksempelvis hadde de vært veldig greie å ha det i går. Men de var ganske små, de der. Ja, det kan jo hende de har gått lyst til de for dagen. Ja da, ja da. Man skal ikke skyte hesten for kua i melka, eller hva det blir. Nei, jeg trenger den retningen. Hva er det her for noe? Ikke peiling. Google den saksa. Begynner å legge den i vinduet. Det var egentlig ganske lurt. Så han la den på bordet. Nei, jeg vet ikke hvor jeg legger tingene. Jeg har lagt andre ting oppå de tingene jeg allerede hadde lagt. Å ja, det er de herrene. Ok, det er bare vanlige brytere. Runde denne gangen, for da firkantje var ikke å foretrekk. Jeg kjøpt 600 000 brytere på en bestilling for et halvårs tid siden, noe sånt. Men de var selvfølgelig firkantige, så hver gang vi skal ha en sånn bryter, så må vi først sage et rundt hold, og så må jeg stå med en helsikkes fræs og fræste firkantige for å sette i bryteren. Ikke denne gangen, nei. Ok, så de er jo også ganske greie. Ja. Skal vi se? Ok, jeg kjenner tilbake til den, men den er det sånn the big reveal. Den jeg skal trenger vi ikke. Og her, hva det heter? Jeg har ikke... Anelse om hva det er for noe med. Ja, ok. Nei, jeg vet ikke. Det er noe med en teip på. Jeg jobber så fort jeg kan. Noe med en teip på. Ja, hvorfor teip igjen den ene esken? For at den ikke skulle datte opp. Skal det ses at det ligger i identisk esken? Ok, jeg vet hva dette også er for noe. Dette er. Det er også dagsbelysning. Jeg lurer på om kanskje disse er bedre egnet. Aha. Og det er akkurat likadan, så det ligger enda til sånn her, ok, så det er det som har skjedd her. To forskjellige, ja, absolutt. Det vi trenger er å finne ut av hvordan som lys best. Ikke nødvendigvis kraftigast lys, men har best spreing på det. For at vi trenger virkelig ikke en tynn, liten, sånn fokusert beam. Jeg må være på norsk. Ja. Ok. For her er kun en til sånn eske her. Ja. Som inneholder akkurat likadan. Og det er ikke så farlig. Men det vi har ventet på ifra Temu nå i alt for lang tid, og jeg pratet om det her om dagen. At man må være smart for å få åpnet i sånne her esker. Nei, jeg har pratet om at vi trenger det for å få funnet ut i turen den helsikkes lekkasjen som vi har ombord. Ja.
Så det jeg har her faktisk talt et endoskop. Det ikke det sånn som skal inn i folk. Dette et boroskop. Nei, skjær. Du får også det her som kan koble til iPhone og alt mulig sånt. Men jeg har nok problemer med iPhone og sånt det, om jeg ikke skal begynne å koble til andre ting som man i hvert fall ikke vet om det her skal. Men det her skal være med lys og med lyd og med kan ta inn Astra av sine satellitter på det, sikkert. Jeg vet ikke, det var jo ikke en måte på. I hvert fall, det var mye sånn temugreier. Minus alle de tingene som jeg skal få kamera, så kan du få lov til å se om du finner ut hva det er for noe. For jeg har ikke penger på det. Er du mer eller mindre klar? Ja, altså. Du har ikke noe der? Nei. Nei, men da begynner vi med en veldig enkel ting først. En veldig enkel ting. Dette ser ut som et metallskjelt. Jeg vil lure på det. Det et metallskjelt. To my wife, our home ain't no castle, our life ain't no fairy tale, but still you are. My queen forever, love your grumpy old husband. Ja, det blir ikke bedre enn det. Nei, faktisk den jeg skal henge på kjøkken. Jeg må bare ryse etter den helsikens lys her. Det holder at du vrir det så at det nesten slår seg. Erfaringsmessig sett. Ja, du sier det her nå. Ok, oppover og videre til neste ting. Neste ting? Jep. Jeg tror jeg vet sånn halvveis på i hvert fall en av de tingene. Ja, det er ikke bra, for jeg har ikke penger på det for noe. Jeg vet jeg har kjøpt det, jeg vet jeg la det i, men jeg husker ikke for meg et bare liv om hva det var de skulle ha til hensyn. Det står ikke på hva det er. Nei, det kan jo se. Disse lages blant annet til å spiralkutte potet og agurk og sånn. Ja, når du sier det så har jeg et minne om det. Den ja. Derimot. Og disse er også litt mer iffy på hva i svart. Jeg tror det her er skewers. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror det har de gjenstandene der hører ihop til noe. Men frøkt ikke, det jeg kan gjøre er å finne ut av hva det er. Hva jeg har bestilt for noe, så kan vi se på produktbildet. Ja, jeg lurer på om du skal spiralkutte potet eller noe sånt, så skal du tre de på de herene. Og så skal du steke de om. Det kan være. Eller airfryeren. Det kan være. Jeg er litt usikker på akkurat det. Ja. Oppover videre til neste. Neste. Den er ganske lett den, jo. Det er en kjøkkenmandolin. Ja. Jeg har allerede en sånn. Ja, jeg ser det. Jeg vet du har det sånn, men det er den. Den er laget for å lage riffler potetgull med. Ja, jeg vet det. Og jeg har en sånn handteng som skal holde poteten også. Ja. Jeg skulle si den hvite tengen som du har ligget der nå. Den kan jo også sikkert brukes. Ja. Men jeg kjøpte den her sist som et større handtak. Ja, det stemmer. Ok, oppover og videre. Oppover og videre. Ja, det er ikke så veldig mye mer igjen, men litt mer. Dette? Jeg vet hva det er. Jeg har tenkt på å kjøpe en sånn. Svarte er det for noe? Det er en gullrotkvaser. En gullrotkvaser? Du dytter gullrota ned, og så frir du oss om en blandspiser, og så får du seg en gullrotspiral. Ja, altså, dekorativ anretning er ganske hemmelig, ja. Denlig. Eller bare hiv det i salat, eller uansett. Jo. I hvert fall gullrotspiral. Gullrotspiral. Tydeligvis med sånn rifflagreier også, så at du kan riffle poteten. Ja, er det gullrotter? Ja, ja. Det er jo stekke greit, men jeg tror faktisk alt det var alt. Det svarte rett. Ja, jeg tror det. Hæ? Det var jo litt skuffende, jeg mener. Jeg vil. Det da. Men anretning, så er det jo bra da. Ja, vi må finne ut av hva det her er. Vi er litt usikre ennå. Jeg skal gå inn på bestillingen og se. Ja. Og så kakker jeg på den igjen. Ja, bra. Jeg skulle løfte den opp og ta den fra en annen. Ikke kjenner jeg. Ja. Vi har funnet ut av hva det er for noe. Jep. Det er et 6-piece-set. Portable potato, etter andre. Ja. Prekk, stod det i e-posten. Det gjør du tar en skuer, og så trer du denne på skueren, og så tar du en potet og sånn, skvott! Og så inn på skueren. Ja, og så dytter du denne sånn, og så jom-di-jom-di-jom-di-jom ned gjennom poteten, og så, bopp! Og så tar du poteten av, og så er det en spiral. Tøft? Ja, det kan bli artig å prøve. Det kan bli artig å prøve. Faktisk. Og så kan du da airfry poteten. De. Og så får du spiraler. Eller hiv de i ovnen. Ja. Så det skal absolutt prøves. Absolutt. Litt sånn artig servering. Ja, anretningsmessig sett. Ja. Så kan jeg se litt ut. Men i hvert fall, det var det. Det var det. Da kakker vi på den igjen. Ja.
det var vel en liten ting til vi skulle teste. Mm-hmm. Og det har vi liggende her. Ja. Er du sikker på at dette er nok aluminiumsfolie til å få kvessa i saks? Jeg hadde kun en stor rull. Det ville ikke vært nok med bare en liten ting. Hvor svarte jeg gjort av saksa? Tror du ikke jeg satte på plass igjen? Jo, det visste jeg da. Stod det i den kommentaren hvor mye av det her du må klepp? Nei, bare klepp litt i aluminiumsfolie med det, så skulle plassa saksa på magisk vis hver kassa. Ja. Mm-hmm. Ja, vi får se, vi får se. Jeg har den i posen liggende, jeg ser. Ja, verden ser godt til pote. Ja. Det her det begynner å minne meg om Twister. Ja, du tok den med en gang. Var det noen av dere som så på som skjønte hva jeg mente med det? For de drev på å lage små propeller. Uh-huh. Og sette på små søte baller. På Dorothy, heter hun, faktisk. Ja, jeg vet ikke hvor mye... Hæ? På Dorothy? Ja, det var det kanskje. Ja, det var ikke, ja sikkert på grunn av tur... Rafty Heed, vi ser det. Nøp. Der connectet jeg på den. Kan filmen komme ut i 2 netter eller noe sånt? Uh-huh. Skal se, jeg aldri har sett den andre filmen da, som de refererte der. Hvor mye sa du jeg trengte å kleppe der? Litt. Du har sikkert kleppt nok for en mannsal der. Ja, ok. Glad. Snavs. Glad. Vi skal se. Nei. Nei vel. Da prøver vi. Ja. Jeg saksa min kvassar. Eller sliter inn fremdeles med verdens seigeste pose. Jeg vil si at den sliter om den trengte like mye som den en gang gjorde. Ja. Da vet vi det. Men altså... Nå når jeg klarte dette før jeg gjorde det, jeg klepp veldig forsiktig. Sånn at den ikke krøller seg. Ikke krøller seg, ikke mye sånn. Så man har jo en teknikk på det. Ja. Men jeg vil si at det har ingenting å si. Nei, nei. Jeg må gå frem med Brynne. Mm-hmm. Vi kan gå på den igjen. Klokka er blitt 17.00, og alt det esker og sånt er byttet ut med et stykke ratata, som virkelig har funnet ut at her skal vi bygge, her skal vi gå. Jeg passer meg midt i blenken, for denne tradisjonsrike turen er mye lettere å gå da. Ja. Og her står du og putler med noe. Her står jeg og putler med noe. Hva i all verden er det du putler med på en torsdagskveld? Nesten ekte 80-tals pizza. Egentlig at jeg har bredt lys som driver på og har den store skjelven for tiden. Nå skal det ses at jeg har prøvd å reparere det lyset her, ja. Men det ble så mye filmet da at det ble klept vekk. Effektivt. Ja, men det snurrer en ny film som viser at se her hva jeg satt og moklet med alt mye sånt. Ja. Men det store problemet var noen potmeter inni der som ikke gikk an å bytte. Ja. Det går an å bytte, men jeg har det ikke, så jeg får ikke bytte av det. Ja. Men det ligger noe inni skapet der, en eller annen plass, så det er ikke sånn det til du litt. Men du fant noen andre enkle, raskere greier bedre? Jeg tror jeg fant noe fra Godox tilnærmer like det analys, bare uten de manuelle potmeterene. Det stemmer, det var Godox-lys, ja. Til halve prisen. Og det har vi veldig stor suksess med. Ja. Vi har den store, svære belysningen vår på studio er god også. Ja, i hvert fall dine da. Ja. Mette noe annet. God også, yes, absolutt. De er stekende bra. Ja. Så, men hvor lang tid har jeg på med til middagen er sånn cirka ferdig? Sånn cirka et kvarter. Ok, jeg synes det skal være mer nøyaktig på det da. Sånn cirka et kvarter. Kaka på bort med min spore. Klokka ble 17.20. Yep. Maten er kommet seg på bordet. Det er den. Absolutt. Yes. Vi skal servere den på fiskefat. Ja. Altså fat med motiv av fisk på. De nye middagstallerkenene våre. Ja, du er fortsatt fornøyd med dem. Ja. Jeg kan se. Hva du vil. Koi. Så forsiktig dudinga di. Nei, du lille luringen. Får ikke slekk på pizzaen. Nei. Nei, det er sant. I hvert fall, det vi har queuet opp her, hjelpes med ratata, Ghostbusters. Afterlife. Film nummer... 4. Hva tid kom den? Husker ikke. Står på skjermen. Ikke det enkelt. Nei. Og det er veldig bra det, men jeg har sett enda og lurer på fra første filmen hvordan de fikk noe egg til å steikes i pappkartongen og litt utenfor på en plate. Nå så er det kun dataanimasjoner og green screen, blue screen, alle de CGI-effektene, og det er rett og slett ikke det samme. Altså, de to første filmene, veldig bra, veldig bra. Resten, møkk, møl, mannskit. Absolutt ikke verdig i det hele tatt. Og på Blu-ray, nei. Det er ikke noe som... Du må ro ned. Han ble litt rolig nervøs nå. Du skal få sånn, men du må ta det med ro. Du kan få etter at vi har rett.
Ja. Det er mulig at det ble litt for lite forhåndstekt og litt for mye ost. Nei, jeg tror det. Hvorfor? Nei, altså, de ser noe helt greit ut. Ja da. Så, ikke noe i veien med det. Er det hva du tror? Dyd. Du vet ikke, for du har ikke prøvd det ennå. Du er så skjønn og god. Ja, ok, Ratata, du skal få. I hvert fall, det vi skal ta og gjøre nå er rett og slett å sette oss ned, et ørlite rønne pizza, se ørlite rønne Ghostbusters, og så tror jeg rett og slett bare vi tar og kaka på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.